Hei, Kristen mitt. Du er ukens lørdagsgjest. Og forrige lørdag så hadde vi besøk av Tommy Bergman, og vi snakket om et langt liv i seiling. Og det samme kan man vel si om deg. Du er jo avlet opp med seiling og en mor og far som var ivrig lenge på din tid. Så det har blitt ditt liv, og du er jo da nok så kjent blant våre lesere og lyttere som seilmaker i North Sails i Norge, Hvitt Marine. Når man er seilmaker, så er det ikke alltid så lett å seile i egne prosjekter, for da skal du seile med kunder og prøve seil og gjøre korreksjoner og holde på. Men i år blir det annerledes, for da skal du være med i OSCI-mesterskapet på Hankø, og ikke med hvilket som helst båt heller. Fortell litt om prosjektet ditt. Nei, ja, det er jo ikke mitt prosjekt egentlig, da. Det er jo, igjen så er det jo med kunde, for det er Per Ottar Skåre som eier båten. Det er en gamle Fram, TP-en til kongen, og som også da var i Wolfpack-systemet i mange år etter det, og som da Per Ottar har kjøpt. Og så har han bedt meg om å hjelpe til med å lage et lag. Så det er det vi gjør. Det skal bli moro. Vi gleder oss. Egentlig så var det vel snakk om at det skulle være et Wolfpack-lag, og at Thomas og de karne han skulle være på dette, men slik ble det ikke. Hvorfor ble det ikke det? Nei, det er jo det at det er jo, altså, hele den gjengen begynner jo å dra litt på årene, så jeg vil jo ikke si at de har pensjonert seg, for det har vi jo sikkert ikke gjort, men de har jo gått veldig all in i veldig, veldig mange år, så da var det naturlig også. Så det er en del som ikke ønsker å holde helt samme tempo lenger. Så, og så synes jo jeg det er veldig moro med å dra inn unge seilere i seilingen. Så jeg synes jo egentlig ikke det gjorde noe, ja, for å være helt ærlig. Jeg synes jeg har erfart mange ganger at det iver og interesse ofte, altså, det går jo ikke foran erfaring i en TP52, det kan det bare ikke gjøre, men det, når det gjelder gleden og moroa med seilingen og ombord i båten, så blir det vel som artig å ha med unge flinke seilere. Og det er jo, altså, vi fyller jo opp båten med laserseiler og diverse, så det er jo, det mangler ikke på den gjengen som sitter ombord, som kommer ombord i TP nå. De har jo flere seiltimer de siste 5 årene enn gamle Wolfpack-gjengen. Det har de jo. Mm. Du er jo ikke ukjent med dette med å trekke yngre seilere inn i et prosjekt, for du hadde dette ren glede-prosjektet i noen år, og hensikten med det var vel egentlig å utdanne en ny generasjon med gode seilere. Ja, der hadde vi litt begge deler. Men jeg har alltid likt å ta med, jeg har alltid, i alle prosjekter jeg har holdt på med, så har jeg hatt glede av å ha med yngre og ivrigere seilere. Jeg synes vi har litt sånn, ja, kan vi kalle det litt sånn samfunnsansvar da, inn i seilsporten. Vi har noen dører å åpne for både, for begge kjønn og for alle aldre, egentlig. Ja, ja, jeg skal ikke se bort fra at det at du har to sønner som er veldig ivrige, at det også betyr litt for ditt engasjement, og at du også har en kone da, som er en av kanskje Norges beste navigatører, det, og hun skal selvfølgelig være med, det skal vi komme tilbake til. Ja. Men dermed så åpner du dører både for det andre kjønn og for ungdommen selvfølgelig. Ja, nei, altså de gutta mine, de holder på med sine egne ting. Nå tror jeg faktisk at Sivert blir med her. Men bror blir ikke med. Han er opptatt på andre kanter. Så jeg liker veldig godt at de er selvgående, de gutta. Akkurat også med Silje, så har jeg veldig god erfaring med å ha henne med. Særlig når jeg er taktiker. Fordi at hun spiller meg god i det taktiske med den jobben hun gjør. Hun har også vist at hun er nok så selvgående og har jo vært med på andre prosjekter hvor du ikke har vært involvert, så, absolutt. Så hun har jo mye erfaring.
Så det blir jo veldig bra å ha henne med på laget. Men altså, du skal seile dette verdensmesterskapet som skal være på Hankø i august. Så det er jo noen måneder til. Det skal jo forberedes både trening av seilerne, og båten skal være i tipptopp stand. Det blir kanskje noen nye seil. Dere må trene en god del. Si litt om programmet og litt hvordan dere fordeler oppgavene ombord. Det er altså Per Ottar som er eier og skipper, men du er taktiker. Ja, så vi kommer til å vi skal ha et møte nå på torsdag, hvor vi begynner å snakke om oppgaver. Det er mange som ikke kjenner hverandre på laget. Vi kommer til å jobbe nå mens det er snø og is, med å snakke teori rundt dette med posisjoner og hva man gjør. Så det blir litt tørrseiling nå i vinter, og så er vi straks i gang når isen går, med å begynne å trene. Men jeg tror det er viktig å det er veldig mye vi kan gjøre, veldig mye forberedelse, og veldig mye vi kan gjøre før vi drar ut og seiler. Det er jo en ganske komplisert båt. 15-16 personer. Ja, og båten har vært igjennom en skikkelig oppgradering, så den er i toppstand nå og ligger nede i toppstand. Ja, Thomas har jo vært kjempeflink. Thomas Nilsson har vært kjempeflink og gjort en super jobb på båten. Så i all hovedsak så er jo båten i tipptoppstand. Men det er klart, altså, disse båtene har jo alltid en liste med ting å gjøre. Så enda er det jo litt å... Det er alltid noe. Vi kommer ved likehold og passer på at ting ikke går i stykker når vi seiler. Det er never ending story. Mm. Men en gammel TP52 er selvfølgelig ikke kompetitiv i den klassen lenger, men når den er ommålt til ORCI, så er det mulig at den kan gjøre det veldig bra. Ja, den er absolutt konkurransedyktig. Og vi skrur litt grann på målebrevet. Vi har jo lært litt om seildesign, sånn at vi seiler med i dag, så vi trekker nytte av det vi har lært, og det som Norsails har lært i TP52-klassen. Og det er litt moro, fordi at vi får faktisk hjelp av en som heter Marco Capitani. Og Marco, han var i Norge 3 ganger, da vi holdt på med rå glede og tegnet seilene der. Og så gikk han til det italienske Amerikas Cup-laget og var ansvarlig for farta på AC-båten til italienerne. Og det gikk jo Alinghi, og det gikk jo veldig bra. Mm. Og så og nå var han jo og lagde seilene til den TP-en som vant Super Series. Så det er jo en venn som har bodd hos oss i Norge mye, så vi får mye god hjelp. Hva skal han gjøre for noe? Hva gjør du konkret? Vi skrur ned vekten på mannskapet, og vi bygger en ny spinnaker som måles i ORC litt grann mindre. Så rated area, som vi kaller det, det er mindre, samtidig som effective area har vi beregnet til å være faktisk bittelite grann bedre enn den gamle atom. Så det går altså på... rated area ønsker vi jo at det skal være så lite som mulig, og så performance area eller sailing area, det ønsker vi skal være så høyt som mulig, og det ligger jo da i design. Så en god design greier å få til dette, og det er her Marco kommer inn, hvor han mener at han har at vi i dag har en bedre at vi rett og slett har et bedre seil, måler lavere og går fortere. Bruker denne båten konvensjonelle spinnakere fremdeles, eller er det bare asymmetrisk? Asymmetrisk og bauspredd, ja. Og så er det jo største båten i klassen, ikke sant? Sånn at vi har jo, vi må prøve å utnytte fordelen med å komme ut i fri vind. Så noe vi må konsentrere oss veldig på, det er å passe på at vi får gode starter. Ja. Det blir ekstremt viktig. Mm. Hvor mange båter regner du med at det blir den starten? Ja, nå er det litt usikkert, fordi at vi vet ikke om det blir nok påmeldt i denne klasse A. Blir det det, så... blir det 15-20 båter i starten, og hvis vi må starte sammen med klasse B, så blir det 50 båter. Mm. Så vi får håpe det blir egen klasse, men vi tar det som det kommer. Altså, vi er litt ferske, og vi har ikke, og det er ikke full ny garderobe, så det er ikke realistisk å ha som mål å vinne, men la oss si at vi... Det realistiske målet, det er å være i teten og ha det moro,
og så synes jo jeg det moro å lære, ja da, og prøve ting. Mm. Dette er nyttig for deg som seilmaker også. Det er veldig nyttig, ja. Jeg har lyst til å nevne en ting som jeg jobber med nå, som jeg synes kjempespennende, og det å lave en digital plattform, så jeg laver bare en mappe på Google Drive, og så legger vi der inn hvilke seil vi har, tuning guide, en egen fil hvor vi har erfaringer som vi logger, og så alt tilgjengelig for alle til enhver tid. Polardiagram, seilvalgskjema, hvordan vi gjør jibben, liksom alt dette vi skal vi loggingen, mastetrim i lite vind, mastetrim i mye vind. Vi har jo mastejekk, vet du, så vi pumper jo masta opp og ned. Mm. Og skrur på vant, og det ganske komplisert. Så. Men dette tilgjengelig for laget, ikke for publikum? Nei, for det publikum har jo egentlig ikke noe glede av det. Men dette noe som jeg har hatt, jeg har litt lyst til å gjøre, fordi at det kan, jeg kan også bruke det mot andre båter, og andre lag hvor jeg ikke ombord i båten. Det vi også skal gjøre, det jo for eksempel å ta bilder av trimmen, av folketrimmen på en bestemt måte, så digitaliserer jeg bildet, og så kan jeg faktisk sammenligne det digitaliserte bildet med den fasongen som vi i Norsails mener den ideelle fasongen. Mm. Og det jo egentlig, og det veldig verdifullt, for da kan jeg straks komme tilbake til trimmerne og si at, vet dere hva, det litt flat inngang. Prøv litt mer fall neste gang. Mm. Dette jo da også noe jeg kan gjøre overfor alle andre seilere og andre team vi jobber med, uten at jeg behøver å dra ut og seile med dem. Mm. Fordi at så det veldig spennende. Mm. Så jeg har litt baktanker og litt bredere ambisjoner i prosjektet. Si litt om din rolle i prosjektet nå, altså. Ja, det å organisere team og administrere egentlig hva som foregår. Hvilke egenskaper er du ute etter i det teamet ditt? Nei, det egentlig bare at man har en god grunnutdannelse, skjønner seilingen, og så at man vil være med på alt. Det viktig. Det veldig vanskelig å drive et sånt prosjekt hvis du må ha veldig mye reserver. Ja. Og laget dere klart? Har dere fått med det de som dere vil ha? Ja, i det store og det hele så er det klart. Og nødde noen navn? Skal vi se, det jo litt sånn farlig med å nevne noen, og så glemmer jeg noen. Men Robert Davis blir med. Han kom jo, han er jo både nordmann og kanadier, og var jo og laserseiler. En veldig, veldig god laserseiler. Olai Hagland ser ut som blir med, kommer fra Stavanger, det veldig moro. Og så har vi jo Alexander og litt de folka rundt det båtprosjektene han har holdt på med. Alexander Ringstad og Undrum og noe mer av de Tønsberg-gutta der fra 29er og 49er. Det litt spennende. Og så Hva blir Alexanders rolle ombord? Han kommer til å bli trimmer. Bli trimmer, ja. Ja. Så Jakob Fock, forskjellstrimmer. Okay. Så kommer han til å bli. Så det litt av hvert av Det er mange gode navn du har nevnt. Ja, Nils Nordenstrøm blir med forresten også. Det jo en av de gamle. Nisse er jo fantastisk dyktig til å coache rormann og til å være, han jo kjempegod storseistrimmer. Så han og Jakob Undrum kommer vel til å ta og dele på den jobben. Akkurat. Ja, Nordenstrøm, han har jo mye erfaring, særlig med Eivind Astrup i 40. Og så har han en utrolig bra måte å kommunisere på.
Det kanskje noe av det viktigste som gjelder ombord i disse lagene, og som noe av det vanskeligste ombord i de som jeg ser hos kunder og sånn som jeg seiler også, det jo at man har en effektiv og god kommunikasjon, og at ikke det står bare en mann bak og roper. Det jo helt håpløst. Vi må fordele arbeidsoppgavene, og han som i luka, det han som kommanderer manøvrene. Det er ikke han som holder i rattet. Det funker ikke. Akkurat. Og det deg som skal stå i luka, da? Nei, Robert står i luka, tenker jeg. Ja, vel. Og så jeg taktiker. Så jeg bare sier... Så når vi kommer ned til lensemerket, ikke sant? Så vil jeg bare si lavt til han i luka at vi tar styrbord gate, og jeg tror vi kommer inn for styrbord halser, for eksempel. Mm. Og så behøver ikke jeg å si noe mer. Da kan jeg gå tilbake til og tenke på hva vi skal gjøre på kryssen. Det er jo det jeg må tenke på vei inn på lensemerket. Hva vi skal gjøre på neste kryss. Og så må jeg jo følge med, selvfølgelig, men... Og rormannen skal jo bare... Det er jo bare fart hele tiden. Som rormannen jobber med. Og Potti er god på det? Potti er god til å styre. Så det er jeg ikke redd for. Når begynner seilingen? Hva? Når begynner seilingen? Nei, den begynner jo nå 1. april. Ja. Så... Og da vil båten ha base hos ham i Asker, da? Nei, nå står den i Sandefjord hos Framnes, og da tar vi som første seilingen blir der. Der har vi konteiner også, og så kommer den innover, og så arrangerer vi jo i samarbeid med KNS en treningssamling for de som skal være med på ORCM, og det helt i begynnelsen av mai, og så går det jo slag i slag med Marstrand Big Boat, Skagen Race. NM jo kommet til Tønsberg, sånn etter Ferderen. Ferderen skal vi være med. Ja. Så det blir... Så du seiler over til Vestlandet og være med i Sjettonres? Nei, det skal vi ikke. Det blir for mye transport, selv om det hadde vært veldig moro. Mm. Men det blir for krevende. Mm. Jeg tror det viktigere at vi får trent båthåndtering, og så får vi akseptere at den ene havsalassen vi får, det er Skagen Race fra Marstrand. Nettopp. Men i selve mesterskapet så er det også en havseilas, da? Ja, starter jo med... Det er både en lang og kort havseilas. Men det... Ja, jeg gleder meg til det. Jeg liker jo havseilas. Så i år blir det mye seiling med den båten. Frem til EM. Får du tid til noe annet, da? Nei, ikke, ja, jeg må jo, det jo veldig mye jobbing, og det ser jo ut som jeg skal til Kroatia og sette seil på en Salona 460, det jo veldig moro, ja. Men jeg prioriterer jo TP-en nå frem til hjem, det gjør jeg. Så det blir, jeg har sagt nei til Klebsvån-seiling med disse lagene som jeg er involvert i. Jeg er jo litt involvert i det svenske laget til Jakob Wallenberg og Prox, men det blir ikke noe med de før igjen. Nei, skal Prox Flyer, skal de ned til Middelhavet og seile? Ja, de drar ned. Båten er der. Så det er veldig moro at de får til det. Og frambåten, hva skjer med den? Nei, den er solgt. Den er solgt nå, ja. Så det er jo synd at den gikk ut av landet. Vi var jo mange som forsøkte å få noen i Norge til å kjøpe den, men det greide vi ikke. Sånn er det. Ja. Men kongen, det er jo nye... Kongen blir også det, sier at det er sommeren nå. Ja, han blir det. Ja, det er så det er veldig tøff. Han er jo flink til å seile. Og har Absolutt. En bra gjeng med seg. Absolutt. Livet som seiler, det er ikke det verste livet man kan ha. Blir det for mye seiling? Nei, ikke for meg. Jeg synes jo, men det har jo også med det at jeg velger det jeg har lyst til å seile. Jeg velger jo ikke, altså, jeg synes ikke veldig lange havseilaser er veldig spennende. Så
jorden rundt og sånne ting, det velger jeg jo ikke. Men nå har vi jo sagt ja takk. Silje har sagt ja takk til å bli med på tur til Karibien i november. Med en fin stor X. Så det kan jo bli... Det kan jo være gøy. Er det da et ARK-prosjekt? Nei, det er... Exios snakker litt grann om oss og lave en, bare en felles tur over for Exios. Så... Men det viktigste for oss er vel egentlig bare at jeg synes det er litt spennende å få lov å faktisk ha seilt tur over Atlanteren. Dette blir seiltur, dette blir ikke kapsel, altså. Nei, det blir seiltur. 4 stykker i båten igjen, 65 foter. Det blir, vi får ta det pent. Ja. Veldig bra. Det skal bli spennende å følge prosjektet ditt. Det kommer selvfølgelig til å gjøre underveis og nede på Anke i august. Ja. Det virker som du har et veldig bra lag, og alt ligger til rette for at det skal gå så bra som mulig med den båten. Ja, og vi skal få det veldig, veldig moro. Ja. Og lærerikt og moro. Så vi gleder oss. Det er det det dreier seg om. Ja, det er jo det det dreier seg om, Mikkel. Det er jo helt riktig. Kjempefint. Takk for praten. Ja, i like måte. Ha det godt. Hei.